Visste du at for 35 år siden så ble over en halv million palestinere drevet på flukt? Mitt navn er Aram Zaheri, og i dag er det 75 år siden al-Nakba startet i Palestina. Nakba betyr fra arabisk til norsk katastrofen. Dette skjedde fordi at i 1948 så skulle det etableres en ny stat. Og denne staten ble da kjent som Israel. Disse landområdene fra 1948 ble annektert og gikk under Israel, mens over de halv million palestinske flyktningene, de flyktet da blant annet til Syria, som mine besteforeldre, til Libanon, til Jordan, og noen ble interne flyktninger i sitt eget land. FN-resolusjonen 194 slår fast ved at palestinere har rett til å vende hjem til sitt hjemland. Det er en flyktningresolusjon som gjelder alle mennesker, men som ikke har vært tilfelle for palestinerne. Både Amnesty International og Human Rights Watch kaller Israel for en apartheidstat. Siden Oslo-avtalen i 93 og 94, så har ingenting blitt fulgt opp for palestinerne. Tvert imot så har Oslo-avtalen gjort situasjonen verre på grunn. Palestinere lever fortsatt under en konstant trussel om nye ulovlige bosetninger, hvor det bygges nye kolonier, husene til palestinerne blir revet vekk, og ikke minst skoler blir revet vekk, og da bygger nye kolonier på deres ruiner. Hvis et barn, siden jeg helt i 12 år, yter motstand mot okkupasjonsmakta, så risikerer de å bli fengslet av Israel for dette. Barn i dag sitter fortsatt i fengsel av Israel og mister da skolegangen sin. I Gaza lever 2 millioner mennesker fortsatt under en blokade og i verdens største utendørsfengsel, hvor det er mangel på blant annet medisin. Rødt mener at Israel må sanksjoneres for brudd på folkeretten, menneskerettighetene og ikke minst internasjonal lov. Rødt mener at FN-resolusjonen 194 også skal gjelde for palestinerne, og det i praksis. Vi støtter opp under at palestinerne får sin selvbestemmelse, sin rett til retur og ikke minst sin frihet. Vi vil føre den samme politikken som man gjorde når det gjaldt å boykotte og sanksjonere apartheidstaten i Sør-Afrika. For det samme gjelder den palestinske kampen. Og for ikke minst til slutt snakke om hva vi palestinere tenker om al-Nakba, så sier vi at Nakba-en aldri tok slutt i 1948. Dette er en fortsettelse, det vi ser skje i dag. Derfor må alle støtte opp under den palestinske kampen. Takk.